President, takk skal du ha. Det er godt å være i salen og følge en så vidt viktig debatt som det her. En debatt som handler om Norges forhold til våre nærmeste naboer, en debatt som handler om Norges forhold til våre beste venner, og en debatt som handler om Norges forhold til våre viktigste handelspartnere. Jeg finner det også interessant, president, å registrere de forskjellige utgangspunktene man tar og inngangene til debatten. For det er, president, sånn at det hersker ingen tvil om at den forrige regjeringens og den her regjeringens syn på nasjonsforhold til EU er vidt forskjellig. Det kan man ikke bare lese av det faktum at denne regjeringen har en egen statsråd med EU som ansvarsområde. Det kan leses like klart, president, av at den forrige næringsministeren, Trond Giske, uttalte at vi kunne glemme EU, nå var det Kina som gjaldt, vi måtte se mot Kina. Det kan leses av det faktum at vi hadde en landbruks- og matminister Vedum som mente at endringen av tollregimet var vår måte å vise at vi sto opp mot EU på. Og president, det er nok ikke en hendelse som inspirerer til å skrive teater, men kanskje mer til stand-up. Men vi hadde også en fiskeriminister i forrige periode som sto i denne salen og sa at hun hadde ikke hørt noen kritiske røster i Brussel da Norge endret tollregimet. Og når representantene for Senterpartiet skyver distriktene fremfor seg i denne debatten, så mener jeg det er forutsigbart i forhold til deres syn på EU, men det er dessverre både misforstått og sterkt beklagelig. Det vitner om total mangel på markedsforståelse. Og når vi sier at EU er, president, våre viktigste handelspartnere, så må også politikere ta inn over seg at vi er nødt å ha det som heter markedsforståelse. Sjømatindustrien, president, holder liv i veldig store deler av det vi kaller distrikts-Norge, og der veldig store mange bor, jobber og kommer fra. Den forrige regjeringen la frem en stortingsmelding om sjømat, som fikk stor tilslutning i denne salen. Den meldingen hadde en visjon om at Norge skulle bli verdens fremste sjømatnasjon. Og president, den versjonen er billedlig talt ikke verd en sur sild, hvis ikke vi evner å forholde oss til våre handelspartnere, EU og EU som marked. Sjømatnæringen arbeider kontinuerlig med å øke markedsforståelsen av sine aktører, og da jobber man på to felt. Den ene er at man jobber med å forstå hvordan markedet fungerer, hva markedet vil ha. Det andre er jobben med å arbeide med hvordan kommuniserer man med handelspartnerne. Denne forståelsen, president, mener faktisk at nasjonen Norge ville vært tjent med å innarbeide også hos stortingsrepresentantene når vi tenker på vårt forhold til markedet. Hvordan vi kommuniserer med en viktig handelspartner og viktige samarbeidspartnere som EU, det er det sentrale elementet i en sånn debatt som dette. Ikke om man er proteksjonistisk, ikke kastresima. Hvordan man kommuniserer våre behov, det er det viktige.